Horten har slått Tønsberg. Horten har slått Nøtterøy. Vi er best i Vestfold. Vi er best i Vestfold. Jahn Teigen, Grev Wedel Jarlsberg, Sven Foyn, Steffen Tangstad. Vi har slått dem alle sammen. Vi har slått dem alle sammen. Jon Jensen, can you hear me? We gave your boys a hell of a beating. We gave your boys a hell of a beating. Først på banen, så på internett. Falk Horten, kjempers fødeklubb. Vi er best i Vestfold. Vi er best i Vestfold.